Vi skal nå se på en annen metode til å løse litt vanskeligere ulikheter på. Vi bruker den samme ulikheten som har vært vist tidligere, men en litt annen metode her. Jeg har kopiert den ulikheten til utklippstavla, og den er det som vi ser her. Parentes 2 x pluss 1, parentes 2, minus parentes 3 minus x, parentes slutt, mindre enn 3, parentes x pluss 3. Så da, den ser da sånn ut. Vi kan gjøre akkurat det samme med den her, som vi gjorde da vi jobbet med litt vanskelige ligninger. Nemlig at vi gjør hver av siden i ulikheten til en funksjon. Hvis du gjør venstre siden om til funksjonen f av x, og høyre siden i ulikheten til funksjonen g av x, så får vi en ny ulikhet, der f av x skal være mindre enn g av x. Og hver av de funksjonene kan da skrives på denne måten. F av x er da lik venstre side, altså parentes 2x pluss 1, 2, minus parentes 3 minus x. Så det er da venstre side. Og så kan vi skrive at høyre side er lik funksjon g av x, som er lik 3 parentes x pluss 3. Så vi har da fått to nye funksjoner, der den første funksjonen er venstre siden i ulikheten, og den andre funksjonen er høyre siden i ulikheten. Vi skriver bare inn da funksjonsuttrykkene sånn som de står. F parentes x er lik parentes 2x pluss 1, parentes slutt 2. Minus parentes 3 minus 6. Og så enter. Ukjent kommando F. Ja, fordi jeg glemte å skrive er lik her. Det skal stå en er lik mellom den og det der. Og da får vi opp linja som viser grafen til F av X. Hvis vi tar navn og verdi her, så får vi at f av x er lik det der. Så kan vi endre litt på farge og stil. Sånn. Så det er da venstre siden av ulikheten. Så skriver vi inn høyre siden av ulikheten som en funksjon. G av x er lik 3, parentes x pluss 3. Enter. Og da ser du at vi får en ny linje som vi også kan gjøre det samme med som den forrige, bare bruke en annen farge. Her viser vi navn og verdi, så vi får opp g og x er lik. Og stilen er grei. Som du ser så skjærer ikke de to linjene hverandre i det området som vi ser på her. Så vi må flytte oss oppover til der skjæringspunktet ligger. Vi kan gjøre det ved at vi zoomer ut først. Så det første jeg gjør nå er å zoome ut
ved å bruke musehjul. Så flytter jeg meg litt grann oppover. Sånn, og da ser jeg at her oppe noen sted så har jeg skjæringspunktet. Da tar jeg alle de her tingene her og merker dem og trekker dem oppover hit ved siden av skjæringspunktet. Så zoomer jeg inn på skjæringspunktet. Nå er det litt for mye zoom. Sånn. Du ser ved siden her så får jeg 23-24, ikke sant? Så hvis jeg nå skal finne skjæringspunktet mellom de to linjene eller grafene her, så trykker jeg på punkt her oppe, og så på skjæring mellom to objekt, og så trykker jeg på hver av linjene. Og da får jeg opp det punktet her, som er skjæringspunktet mellom de to linjene, og på egenskaper viser verdien til punktet. Da ser du at det står 5,24 der. Og det vil si at de to linjene skjærer hverandre i punktet 5,24. Da er x lik 5 og y er lik 24. Her nede på funksjonsuttrykkene, så hvis du flytter litt på dem, så blir det litt enklere å se at det er to forskjellige linjer. Men løsningen er jo ikke skjæringspunktet her. Fordi det vi startet med var jo en ulikhet. Den f av x, altså venstre siden, skal være mindre enn g av x, høyre siden. For å få vist det området der f av x er mindre enn g av x, så skriver man inn i inntastingsfeltet f er mindre enn g. Altså ikke hele funksjonen, bare f er mindre enn g. Sånn som det der, så trykker man på enter. Da ser du at GeoGebra markerer området der det her stemmer. Med en sånn, ja, litt fiolett farge. Så det vi ser nå det at løsningen er at x er mindre enn 5. Det kan vi da skrive inn som løsningen på oppgaven her. Løsning. X er mindre enn 5. Ok. Så det er da den andre måten å løse en litt komplisert ulikhet på grafisk ved å bruke GeoGebra. Håper du klarte å følge med på det her. Hvis ikke så kan du jo gå tilbake og se litt nærmere på hva som ble gjort. Metoden er nesten lik den som ble brukt for løsning av litt vanskelige ligninger. Takk for oppmerksomheten.